visse saker at det jeg sender. To start the rebuilding of life. The roads that lay open are many. When the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin. Da var jeg kommet meg ned til Oslo, og målet var jo å komme seg til hovedstaden før det ble helg. For da skulle jeg møte en kompis for å fære på den årlige villmarksmessen på Lillestrøm. Så det ble mye spennende som vi gjorde denne helgen. Og mens jeg var i Oslo, så fikk jeg blant annet med meg cupfinalen som egentlig skulle gå av staben 2021. Men på grunn av korona da, så ble den utsatt til 2022. Og kampen sto mellom Bodø-Glimt og Molde. En annen ting vi fikk med oss, bortsett fra masse god mat og god drikke, var første konserten etter korona. Det var en Hans Zimmer-konsert som vi var på Telenor Arena. Det var helt fantastisk. Så var det klart for Villmarksmessa på Lillestrøm. Det er messa som går av stapelen hvert eneste år, og er for de som er friluftsinteressert og er glad i jakt og fiske og tur. Da. Så det er jo både jeg og kompisen min, så vi tok oss en to-dagers tur innom messa der. Utrolig masse fint å se på. Og kompisen min han forelsket seg også i en ny bil. Han har jo en drøm om å være cowboy. For det er en hestebil. Jeg skal trekke hestehenger med. Jo da, det er jo lov å drømme. Bare mistenke at du blir nødt til å selge hesten din hvis du skal ha råd til den bilen der. En ting som var veldig godt representert på messa i år var disse mikrocampere. De kom i alle mulige fasonger og nesten alle mulige størrelser. Men ja, noen av dem var kanskje litt for kompakt og for små for min smak. Dessuten så er det komforten med å ha en bobil, hvor man kan bare snu setet, alt er ferdig oppvarmet og alt er klart til du kommer fram. Det er mye mer min stil. Men en annen ting som de hadde der masse av, og som jeg faktisk har veldig lyst på, det er packraft. Det er en oppblåsbar kajak som er utrolig praktisk å ha med seg i bilen, og som gjør det at du kan få lov å utvide horisonten litt når man er på tur. Så det er på ønskelista mi, så får vi se om det blir realisert.
livet kan jo ikke være bare fest og moro. Jeg har jo en jobb å ta vare på. Så når jeg kom til Moss, så valgte jeg å slå meg til ro et par dager. Fordi at der hadde de en ganske fantastisk parkeringsmulighet nede på kaia. Der hadde de alle fasiliteter som jeg trengte. Så jeg valgte nå å bli i byen et par dager og jobbe hos meg. Det var bare en liten ting jeg stusset på når jeg gikk kveldstur i parken der. Jeg har en mistanke om at de kriminelle i Moss tar litt av gjennomsnitt i benkpress. Hey, Bill, I'm in a mood for a switcher. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money, that's a sticker. She picture perfect, so I told him I'm a flicker. Ja. Jeg fikk noen nytte livet i ro og mak i byen uansett. Og det var deilig å slappe av et par dager, holde seg i ro og kose seg og jobbe. Og med en fantastisk liten sjømatbutikk som nærmest er nabo til bobilparkeringen, så var det lett å finne seg gode lunsjer når man skulle kose seg i vårsola. Etter å ha tilbrakt et par dager i Moss, så loffet jeg nå litt videre sørover. Jeg tok meg en kjapp liten handletur på svenskegrensa, og spiste meg litt lunsj og handlet litt snop og så meg litt rundt omkring. Og så suste jeg tilbake igjen til Halden for å se meg rundt der. Jeg har aldri vært innom byen der før, og de hadde jo en fantastisk festning midt i byen. Fredriksten festning. Og der oppdaget jeg jo at det var mulig å overnatte med bobilen. Så det gjorde jeg, og jeg koset meg egentlig hele kvelden oppe på toppen av festningen, og nøt utsikten helt til det ble mørkt. Det ble en fantastisk stille natt å sove i festningen. Det var faktisk stillere der enn det var i Lofoten, hvor jeg av og til kunne høre en bil passere om natta. Og når man i tillegg kan våkne opp til et sånt vær, noen rådyr som passerer på utsiden av bobilen, og den utsikten, ja, da er livet herlig. Da blir jeg litt ekstra oppmerksom på det at jeg faktisk kan reise rundt omkring, men fortsatt er litt hjemme på en måte. Så jeg har med meg kontoret og huset mitt på hjul. Og om noen er i nærheten av Halden og har tenkt seg en overnatting, så anbefaler jeg absolutt å ta den inn i Fredriksten festning. I'm the one who's on the run. I'm the one who's on the run. I'm the one who's on the run.
var vårflyttingen sørover og 2,5 uker i bilen fullført. Nå må jeg en liten tur nordover igjen og ta meg av livet der. Og så er det tilbake igjen sørover til bobilliv så fort som mulig.